Skal vi kjøre om kapp? Yeah! Yeah! Hva kan du best, Morten? Jeg kan seile, tror jeg. Jeg er den beste seileren i hele Vennebyen. Jeg liker hoppa aller best. Hopp i bunnen av bakken. Å ja, hopp, ja. Du er ganske god på det, ja. Skulle ikke barna vært her nå? De sa de skulle komme hjem til lunsj. Maten er jo klar. Ja, jeg håper ikke det er noe galt. Å, hei, apa! Hyggelig å se deg. Hei, sann! Er Morten og Mia hjemme? Jeg har fri ettermiddag. Kanskje vi kan finne på noe sammen? De er med Jumpy. De dro sammen til sykkelbanen i skogen. Å, gøy! Men de skulle vært hjemme igjen nå. Vi er faktisk litt urolige. Ja, men... jeg kan gå og se etter dem. Åh, apa, går det bra? Så klart! Ikke noe problem. Takk. Snart tilbake. Ok, den siste som krysser linja uten å falle av, er vinneren. Haha, klare? Gå! Jeg er ute. Jeg er ute. Ja! Jeg vant! Ha, vi gjør det en gang til! Wow! Yeah! Ja! Der er de! Yay! Vi er borte! Ja, det var superstilig! Kom du for å leke du også? Nei, jeg er kommet for å se etter dere. Foreldrene deres er urolige. Men, å nei, er det lunsjtid allerede? Ja. Vi visste ikke det. Kom da, vi må skynde oss. Det går bra. Vi har god tid. Apa til Tonje. Apa til Tonje. Hei, apa. Jeg hører deg. Kan du stikke innom kaféen, er du snill, Tonje? Si fra at jeg har funnet barna, de har det bra, og at vi kommer hjem snart. Jeg trodde du skulle ha fri i dag, apa. Ja da, jeg gjorde dem bare en tjeneste. Ok, jeg er der om et øyeblikk. Takk, Tonje. Vel, før vi drar vår vei, så skal Spark og jeg ta en superrask runde på denne banen deres. Åh, jeg tror ikke det passer for Spark, apa. Det er mange humper. Jeg skal gjøre et forsøk. Hvis det blir for vanskelig, så dropper jeg det. Wow! Han er som en liten barn. Wow! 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 Kjør, apa! Ok, da skal vi prøve noen hopp. Er i farta! Wow! Wow! Yes! Yahoo! Jeg rekker akkurat en til! Wow! Au! Au! Ja! Fantastisk, apa! Prøv den! Den store! Vi burde dra hjem nå. Apa! Siste nå! Jeg lover! Vi får vel godta det. Morten, skynd deg! Gikk det bra, apa? Jeg tror det. Ja. Au! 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 Nei! Det har skjedd noe med foten min. Au!
Au, au, au! Det gikk dårlig. Jeg trenger nok hjelp, er jeg redd. Jeg beklager så mye. Radioen min! Hvor er den? Du må ha mistet den da du falt ned. Den kan ikke være langt unna. Takk for at du ga oss beskjed, Tonje. Har du lyst til å spise litt lunsj? Dessverre, jeg må dra på jobb. Men apa sa at de kommer snart. Takk igjen! Vi ser ikke spor av den, apa. Vi har lett overalt. Den er forsvunnet. Å nei! Jeg kan ikke bruke spark. Jeg kan ikke gå. Og nå har jeg mistet radioen min. Det gjør vel meg til en ganske ubrukelig politiape. Men du har jo oss. Ja, men det var meningen at jeg skulle hjelpe dere. Ikke at dere skulle hjelpe meg. Det gjør ingenting, apa. Det viktigste er å få hjelp. Ja, du har rett. Ok, jeg har et forslag. Mia blir her med meg. Fordi man skal aldri overlate en skade til seg selv. Ja, nettopp! Morten! Du drar bort til kaféen og forklarer det som har skjedd. Jumpy, du sykler til sykehuset og henter hjelp. Er på vei, apa! Og kan du si unnskyld fra meg, Morten, er du snill? Ja vel. Og vær forsiktig, begge to. Vi vil ikke ha noen flere ulykker. Stakkars Spark. Jeg tror ikke noe er ødelagt, apa. Ja, unnskyld, Spark. Det er ikke din skyld at du ikke er en tråsykkel. Eller at du er en så dårlig syklist. Au, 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 au. Det er også sant. Au, au, au. Apa? Ja? Jeg tror det er åpenbart at du ikke kan gå på den, ikke sant? Åh, beklager. Det var bedre. Ta en slurk. Dere vet den hovedveien inn til skogen? Jep. Det er like ved der. Ok, hold deg fast. Yehey! Ouch! Har jeg brukket foten min? Nei, du har vrikket ankelen. Nå, hva gjør vi da, Ted? Vi bandasjerer. Ingen fare, apa. Ted er veldig god til å bandasjere. Du ventet deg vel at en av oss barna skulle skade oss i et tåpelig hopp, Ted? Ikke en fra utrykningstjenesten? Oh. Egentlig ikke, for å være helt ærlig. Det er tross alt apa vi snakker om her. Sånn, det var det. Det var godt jobbet. Takk, Ted. Kan vi ikke gå sammen på kaféen? Maten er nok klar. Åh, har de skillingsboller? Og alt mulig. Et øyeblikk. Ted? Kan du kontakte meg med radioen din? Jaha. Ted til apa! Ted til apa! Ted til apa! Fant den! Kom igjen, folkens. Nå er det mat. Jeg tipper det ikke er siste gang vi blir tilkalt for å hjelpe apa. Ja, med en ape i politiuniform er det ikke lett å si hva som kan skje. God morgen, Snorkus. Hei, Poltus. Har du lyst på noen ting å spise, Tonje? Det skal jeg love deg, Tom. Jeg skal bare slippe Timba først. Ser ut som Timba er sulten også. Brødskiver. Drikke. Kamera. Hei, Timba. Hei, Timba. Hei, har dere tenkt å reise på ferie? Vi skal følge sporen etter ville dyr i den spennende venneskogen. Hohoi, jeg trodde ikke det var ville elefanter og tiger i venneskogen. Ikke sånne villdyr, Tom. Vi har tenkt å ta bilder av kaniner, hjort og fugler og sette dem i naturfagsboka vår. Dere kan jo ta et bilde av meg til naturfagboka. Bli med oss, Tom. Det kan bli gøy.
Beklager, Barney og jeg må nok rydde på brannstasjonen i dag. Sånt skal vel ikke ekte brannmenn gjøre? En brannmann gjør alle slags jobber, Morten. Inkludert å feie gulvet og ta oppvasken. Er du opptatt, Tonje? Jeg er nok det. Jeg har noe papirarbeid som jeg må gjøre ferdig for Bobby. Jeg vet du synes det er kjedelig med papirarbeid, Timba. Men det er faktisk en viktig del av jobben. Stakka Timba. Hva om dere tar han med? Kan vi? Kan vi? Han vil nok mye heller være med til Venneskogen enn å være innendørs med meg. Hei, Mia! Se på disse! Det er et dyr med flate føtter. Sporene må tilhøre en and. Kom så, Timba! Vi ser etter ender! Det er hundrevis av andefotspor! Hysj, Timba! Han er sporløst forsvunnet. Timba! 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 Hva skjedde med deg? Jeg tror det sitter en torn i poten hans. Kan du få den ut? Jeg kan prøve. Unnskyld, Timba. Jeg prøver bare å hjelpe deg. Vi tar ham med til sykehuset i Vennebyen. Tina og Ted kan nok hjelpe ham. Timba kan ikke gå. Tornen vil bare gå dypere inn når man går på poten. Vi kan bære ham til sykehuset. Han er alt for tung. Vi må gjøre noe, Morten. Vi kan gå fra Timba her, mens vi henter hjelp. Vi kan ikke gå fra ham. Han følger etter oss. Kanskje vi kan binde ham fast i et av trærne? Først må vi dekke til den vonde poten, sånn at såret ikke blir mer skittent. Unnskyld, Timba. Jeg er så forsiktig jeg bare kan. Du får det nok fint her, Timba. Vi er tilbake så fort vi kan, Timba. Lover. Sitt, Timba. Sitt. Ambulansefolka. Og jeg går og forteller Tonje den dårlige nyheten. Ta det rolig, Mia. Du kan jo skade deg selv. Ambus! Du må hjelpe oss. Timba er skadd. Han er i skogen. Tonje, Timba er skadet. Hvor er han? Borte i skogen! Vi måtte gå fra ham! Han kan ikke gå! Kom! Er du sikker, Morten? Det er mange steder som ser veldig like ut i skogen. Jeg tror det var her. Se! Timbas fotspor! Ok, vi fordeler oss opp i to forskjellige letegrupper. Ted, Mia og jeg kan gå den veien.
Morten og Tonje, bli med meg. Fotsporene stopper her. Det er flere her borte, Tina. Timba må gå denne veien. Her er det noen ferske fotspor. Kan dette være fra Timbas pels? Det der er helt klart Timbas. Pelsen må ha blitt revet av når han har gått langs stien her. Vi vet i hvert fall at vi er på riktig spor. Denne vei. Vi som trodde du var borte, Timba. Hei, Timba. Hva foreslår du, Tina? Vil du prøve å få ut tornene med en pinsett, Ted? Vær rolig, du. Det gikk jo bra. Flinket, Timba. Rolig nå, Timba. Vi må gjøre mer. Jeg må rense den såre poten og bandasjere benet. Vi tar et bilde av Timba, nå som han ser ut som en såret soldat. Smil, Timba! Så flink gutt, Timba. Du fortjener et smilefjes. Og dere to fortjener et smilefjes for å spore opp Timba. Takk, Ted. Takk, Ted. Du må ikke hoppe omkring, Timba. Og du må ikke stå på det vonde benet på en stund. Her skal du få se hvordan en sammenleggbar båre virker. Vi har nemlig tenkt til å bære deg ut av venneskogen med stil. Se! Poltus er klar til å få deg hjem. Hei der, Timba. Ta det rolig. Jeg skal få deg hjem til politistasjonen før du aner det. Det var det! Du blir nødt til å holde et godt øye med Antonia. Han trenger å få renset såret to ganger daglig, og han trenger ro. Jeg tror ikke Timba blir den enkleste pasienten, Tina. Antagelig ikke, men det er bare sånn han vil bli bedre. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig, Tonje. Vi snakkes! Se senere! Ha det! Vet du, vi dro av sted for å ta bilder av lokal villmark. Og alt vi fikk ta bilder av var ender og Timba med en bandasjert fot. Da får vi vel dra ut en gang til. Men lov meg én ting. Så klart. Ja da. Ikke ta med Timba neste gang. Tonje har helt rett. Han får komme seg etter dette eventyret før han blir med på et nytt. Vil dere sitte på? Ja, gjerne. Hopp inn. Morten og Mia, er dere sikre på at dere har alt sammen? Ja, mamma. Drikke? Ja. Masser av mat? Ja, det har vi. Og min er i den nye matboksen. Og det er veldig lurt, Jumpy. Men da så, ha det fint alle sammen. Og ikke glem å fortelle Ski hvor dere skal hen. Nei da, ha det, mamma. Ha det. Ok. Jeg har bestemt meg. Jeg skal aldri miste nøkkelen din igjen, Koptus. Jaså? Hvordan vet du det da, Ata? Enkelt. Jeg har tenkt å henge den på en spesiell krok på utsiden av døra mi. Da vil jeg vite hvor den er. Ikke sant, Timba? Hør nå her da. Det er jo en god idé. Det kommer til å virke. Hallo, Skip. Hallo igjen, folkens. Jeg ser ryggsekker. Skal dere på en ekspedisjon? Ja, til Vennefjellet. Og så fint vær da. Ja, og jeg har en ny matboksski. Se! Oi, det må jeg si. Oi, den var veldig blank, Jumpy. Forsiktig. Sol mot den boksen gir så skarp refleksjon. Unnskyld, Ski. Ikke noe problem. Ha det fint da. Jeg skal holde øye med dere. Takk, Ski. Ha det. Se på meg! Se på meg! Se hvor høyt jeg kan hoppe! Er det spisepause nå? Jumpy, det er tredje gang du spør. Du har mat på hjernen i dag. Ikke egentlig. Det er den nye matboksen. Du er veldig spent på åpnen, ikke sant? Kanskje. Hei, se!
Vi kan se Ski herfra! Hei, Ski! Hun så oss. Åh, det er veldig, veldig varmt nå. Vi kan stoppe litt. Og ta oss litt mat, kanskje? Åh, ja vel, Jumpy. Du vinner. Kom, la oss finne litt skygge. Vi må passe på å ta med oss all søpla. Hei, den er ikke vår. Ja, du har rett. Men den har ikke vært her lenge, ser du til. Da må det være noen andre folk her ute i dag. Ja, folk som ikke bryr seg om å holde naturen ren. Kan du se noen, Jumpy? Nei, men... Åh, jeg ser røyk! Røyk? Ja, se! Der borte! Kanskje det er de andre turgåerne? De må ha tent et leirbål og latt det brenne! Kan vi få slukket det selv? Åh, nei! Det sprer seg for fort! Det er en jobb for brandvesenet. Vi må dra oss ifra til Raff. Fortsette nå. Dere får gå og gi beskjed til Raff om brannen. Man skal aldri overlate noen til seg selv når de har skadet seg. Jeg blir hos deg. Jumpy, kan du dra sted og slå alarm? Klart jeg kan! Bare se her! Vær forsiktig da! Ja da! Flott! Der er Ski! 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 Se meg! Og hun kan ikke høre meg! Hva skal jeg gjøre da? Åh! Forklart! Ski sa at sola mot denne boksen ga en veldig sterk refleksjon. Kanskje hun ser dette? Hva kan det være? Jeg tror det er Jumpy med den matboksen sin. Det er et slags signal. Kanskje noe er galt? Bobby, noen signaliserer fra Vennefjellet, og jeg tror de kan ha problemer. Takk, Ski. Høres ut som en jobb for Apa og Koptus. Kan du be dem ta en titt på det? Skal bli! Sånn, en ny krok. Nå er det bare å henge nøkkelen til Koptus på den, og så... Og hvor er den? Hvor er nøkkelen? Ski til Apa! Apa, kom inn! Hører deg, Ski. Kom igjen! Mulighetsnødsituasjon på Vennefjellet, Apa. Bobby ber deg å komme til som å ta en titt. Jeg er på vei. Det er ikke til å tro. Hvor gjorde jeg nøkkelen? Jeg la den her. Jeg vet jeg la den her. Gjorde jeg ikke det? Apa, hvor er du? Kommer, Ski. Et øyeblikk. Kom igjen, kom igjen. Hvor er den? Timba! Hvor var det du fant den? Takk, Timba! Jeg må ha mistet den! Igjen! Greit, takk! Nå går jeg! Brannen blir bare større! Og den nærmer seg. Skynd deg da, Jumpy! Det brenner! Apa til Barney! Apa til Barney! Apa til Barney! Apa til Barney! Hører deg, Apa? Ok, oppfattet, Apa. Jeg vil at du kommer tilbake til brannstasjonen så fort du bare kan. Oppfattet, Barney. Vi kommer med en gang. Her! Her over! Her! Her! Se her! Se her! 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 Jeg skjønner. Jumpy vil at vi skal se der borte.
apa til Tina. Apa til Tina. Jeg hører deg, apa. Personskade på Vennefjellet. Morten har skadd ankelen. Han kan ikke gå, men Mia er hos ham. Takk, apa. Vi er på vei. Bare fortsett, Alfie. Det er en stor brann. Koptus trenger nok full tank. Hvordan går det, Tom? Nesten klar. Litt til, Alfie. Mer. Ok, holder. Det er klart. Hvordan kjennes det ut? Mye bedre. Takk, Tina. Å, se! Der kommer Koptus! Da brenner jo skikkelig! Ok, Abba! Du må gå så langt du kan og skoslette med vannet! Ok! Venstre! Venstre! Hold an! Rolig! Slepp! Er den slukket? Ja! Vi klarte det! Yay! Ankelen din blir snart bra. Den er bare forstuet. Godt gjort, folkens. Bra jobb. Ikke minst Jumpy for at han slo alarm. Og Mia for at hun gjorde det rette og ikke overlot Morten til seg selv da han var skadd. Da var det jammen bra jeg hadde den nye matboksen! Vet du hva? Det der er et perfekt sted å gjemme koptusnøkkelen. Hva? Bare tulla. Men jeg må tenke meg grundig over hvor jeg skal ha den heretter. Ikke sant, Timba?